Velkommen dit, og evnet attar fedraner. Og hvis vi begynner med en bøn først, Herre og frelsere, vi takker deg for til frels atlan til innført, Herre, til frels atlan til å begynne langt ved Adam, vi Noah, Herre, og til begynne atra nødgen vi Abraham, Herre. Vi takker deg innlig for alt dette, Herre. Og så kom Kristus. Tog ikke var alle togene å begynne nødgen vi menneskene, å frelse mennesker. Da takker deg for, Herre, og gjør oss vurste om å nå herfra til her til å føre tjøkken år til nå, Herre, og lære om atterfedrene hva du yngst ut av hjemme, til læreren her, Herre. Signe om ansteggene ned, Herre, da ber jeg om, Herre. Ber jeg om at det skal være folk som vil lære året, lese året, til to erst året selv, oppøver året, og året være gode, og året være god. Vi kommer best og øyne å kjenne til tjøkken året. Signe det til dere til navn, amen. Evne var atterfedrene. Og hvis jeg spør deg om hva de var atterfedrene, så trykker vi de fleste seg Abraham, Isak og Jakob. Og til det som ofte er nevnt til skjermen og i Nytestamentet, Abraham og Gamle testamentet, Abraham, Isak og Jakob. Men David var også nevnt som atterfeir, og øysene. Men hese trutje kanskje tar som mest kjente som atterfedrene, og det har jo sånne grundøysene. Hvis vi først slår opp i 1. Mosebok kapittel 12, til her faktisk det begynner, kan man si, til enden av 11 kapitlet. Og 1. Mosebok 30 kapitler. Og jeg vet der fjordingen, den første fjordingen av bøkene, strekker seg i nesten 2000 år fra Adam til Abraham. Og den neste 54 år, fra 12. kapitlet og enden av bøkene, cirka 300 år nok for her og løy. Så at det er en øyelig større pastor av bøkene som skriver om få år, kan man si, til en nytt byrjan, til noe så god installere oss i stutten, og det er faktisk grundarleg. Og det minner meg ofte at grundarleg så viktig for oss, å kjenne grundarleg. Kjenner vi grundarleg, så det veldig lett å bytte vujar. Jeg minnes da jeg hjelpte pappa ofte smuja før, som smaltranggrøysene, og det er noe som irriterer meg veldig, da vi stoppet denne grunnt opp, jeg hadde kanskje skil på å bytte røy, så lagde vi sidlene til det som man setter husene på. Støybiler var ofte skøyv og sånn. Og det som man kallet sidlen som man setter husene sånn og timper og alt det. Det brukte vi ofte øyne og tvær, og trodde det til det avrett, og så alt ble pura bort. Og ikke så startet, bare legge køyl under her, en annen der, for å få sidlene øye. Bare han var jo ganske snakket om til han timper med. Og det var så strøy ofte å få det vinkel og alt, altså diagonaler og alt. Og det så sånn ikke alt. Men ta i det her livet. Ta kom hit altså sjøl. Alt passer. Ta bare køyre av. Ta i grundarleg så utrolig viktig. Og også det til så binda damene kanskje særlig. Til vi også begynner til når skofta binda, så vet jeg hvordan det ender. Det kommer aldri på skjort. Det er så viktig å begynne rett. Og her har vi faktisk en byrjan som i våre kanskje knappe 4 kapitler. Og en nødt byrjan. Og det er så veldig viktig å skilje hva god innstyr vi har nødt til å begynne. God innstyr, hvis vi slår opp i 1. kapitlet, først, vi tar litt i litt først, god innstyr i 1. kapitlet tar i skapanen og tar i skapanen alt begynner i. Skapanen begynner i, mennesker begynner i, tjonaleie begynner i, alt begynner i. Og synden begynner i. Men til alt dette var kommet på plass, kan man si, og så underfullt og godt, alt begynner i. Så enda bøtjen i sørste verset vi kystet i Egyptaland. Så det er tungt og kjeilig. Syndet kom inn og leie alt. Men syndet kom inn og god for å begynne av nødt. Og først så gjør vi i 1. Mosebok 3:15 at god sier jeg setter futteskap mellom te og kvinnerne. Mellom tutt avkom, og han sier god ved armen. Tutt avkom og hennar avkom. Han altså Kristus avkommet, skal såre høtti av ter, av satane, men du skal høgge han i hæl. Det hendte av Golgata. Da ble Satan slien. Det så hendte av Golgata at Kristus avvåpnet i tikkene og veltene og gjør det skammar for egen aldra. Da han har krossen og vurs og syrer. Det var lyftet langt og given til Adam. God gav han lyftet og en frels og atlan fram etter ångstedet. Det visste jeg ikke ta hva det var. Og folk synda og synda størlige, og god lov så tar vi kommet i 7. kapittel, at å letja mennesker vid vannflå. Og en vannflå kom i vår
alla jörna. Och också vi hade gjort öle lite vi tryggvande att det granska vannflow. Till vannflowen var en verklig vannflow i alla jörna. Är godläge alla jörna i öj. Och till utgrävster alla stad runt om i världen som präkva att det var en allhems vannflow. Och hända vannflowen god och leie allt. Och nu var synta malefullt. God vildsmör. Nu är slott, men han valde en man på sig och ta Noa. Och så ser jag att han heter satta kapitlet, god tåsa med Noa, och gör enda ötlån. Och så att han har vannflåna til allt tottnæje, så var han nudj byrja. Og ta ikke god at du sattmala ved Noa. Og vi minnes han gjør det sattmalan, og han sette elaboan av luftena, og sier Noa, ta du sagt elaboan, minnes til næje gods. God byrja av nudj. Her var en røyn gjør, vi 8 mennesker, og alt var gamla var sletta, fær. Og til byrja i kjøtt, at enda gæljaktor vid Babelstornen og ødletøy, og mennesker ble hukkmauet og størst, akkurat som Aren, og sette seg opp med det gode, og skulle kalla seg for det, og at er øns og god, mennesker alltid vilja. Hukkmauet og størst, og vil øns høre god, men vilja være god selv. Og så tar vi lese om Babelstornen og alt det, så er det at det god blanda malene, og så kommer en nudjat sett, at det ikke har sett. Og så leser vi om 18 nere etter, og Sem, Kam og Jafet, 18 av Sem, semittaner, og vi kommer så til 18 talvene av Abraham. Og så er det, vi leser 12 kapittel som vi begynner ved her. Herren, sier vi Abraham, her gikk det cirka 300 år av god rustale, god råntsagt. Og god, hei god nok glemt mennesker. Vi husker at vi leser bare en kapittel, og så kommer den neste. Men det er ganske 300 år i midtelen. Vi kjenner ofte til dette. Da god stod i synagogen i Nazaret og taler. Han sier at han var kommet av kunnskjøra nøye av herra. Så le han bøkene sammen, stendt til Isaias. Og hevndar det godsaker. Så bare et å i midtelen her sier til at Jesus kom av kunnskjøra nøye av herra. Og til nøye år fra krossen til nå, har vært det 2000 år. Og hevndar det godsaker. Det kommer en hevnd i frem. Så god ser og hikker i vår kontroll og ødel, men vi skiljer det ikke alt. Så må vi kjenne grunderlig, kjenne byrjan, for at god yngste vi Abraham. Han yngste av byrja av nudj. 300 år takt, og ødel av synden, og alt det som var gale fra man undan, vi syndafallen, vi Noa-flåene, dømer god ser, og vi blanda malen her i Babelstårene. Alt dette tåser om at god er høylaver, god heter synd, men god er å metle nøyrugur, og atler byrje av nudj. Og dette er generelt god, uansett om vi lever til 100 år, eller lever til 30 der. Så er det god med det også. Han heter syndene, han straffar syndene, men han ønsker å byrje av nudj. Og dette er det største vi lærer. Herren sier vi Abraham. Hva da vel at Herren sier vi Abraham. Nå knapt kommer god fra scenen etter. Etter takt og frie har han glemt alt. Han kommer som Abraham. Fær, han sier så vi han, fær ur landetøyene, fra skiltfeldstøyene og fra huset færstøyene. Nå har vi denne plansjer, men han sier fær, hver kan fær fra han. Abraham bor i Babylon. Og vi leser nek om Babylon, særlig i Daniels bøk og Uskjøla kort utlagt av Babel. Babel er en mynd av Satan, kan man si. Av menneskene inspirerer av Satan. Daniel, han stod for Nebuchadnezzar, han drømte han dreimen om mannen som er godløtte, og silver brinkbart i armar, og kåpar lentar, og jatbøyn, og tattna var blant av jat. Ta sier Daniel vi Nebuchadnezzar, to er godløtt. Og til å være menneske, inspirere av menneske, altså av Satan, et eller annet. Og alt de rujtjene var motsatt til Guds rujt, hos maver, menneske. Og til å begynne vi Babel, til å være høtte. Og til Babel så ikke atter ut i oppbæringene. Ta så ikke atter Babel, skøtjan Babel. Skøtjan, det var ikke kona, men det luktes da. Han var gav i øyste skøtjene. Så ja, det tyvärr har så myntnar till patriarken tyvärr i öst. Men händan skörtjan kan man säga Babel. Det var här som
Abraham bo. Det här som Abraham dyrka i avgod. Det läser då just. Det här som God kom ut av myrkaste myrkre og utvalgte en mann, Abraham. Fær ur landetøyen. Og hvis vi sutja Irak, 4 år nu, her nere, Krutje her i Babylon, her nere, Babel, og oppe etter ånne som genger og en utnering opphandler Efrat og Tigris og en egen opphandler, og en fjallar ligger vestanfor her. Og da han ferer sted, så ferer han ikke bort vestretter, som har vært kanskje det kjøtast av løye, men så skulle han alle venner og pomme alt det her og øyemørskere. Men tar valgte for å gjøre en utnering, og så kom det opp her, og så fører det atter bare en sunna. Og da han kommer opp etter, så kommer han til en bors på en kara. Og det ser ut som han har en familievissar, men det lukker på bøya sin betøy. Han sier, fær ur landetøynen, fra skiltfølgstøynen, og fra hus og færstøyens til landet jeg skal vise der. Vi leser i Hebreabrevene at Abraham visste ikke hva han fær. Og hette er øyne for okken tryggvand. God sier vi okken, og i Babel. Vi leser øyne i Efsbrand 2. Minnes til at tøyene til var åttan god, åttan vevn i heimen, de var fremmande utlendinger, de var ønsk. Og ta kattla i god. Så kattla god okken. Han ber okken færa. Så sier han her ved han, fær ur landetøynen, fra skiltfølgstøynen og fra hus og færstøyens til landet jeg skal vise det. Han skulle bokstavelig, fysisk, flytta seg ur ein landet fra skiltfølget til en annen. Han skulle flyttas. Men hva sier God til okken? God sier ikke til okken at vi skulle fære ur en landet, altså her som bygg på. Jeg sier selv, tider ui heimen, men ikke av heimen. Hvis du også omkostar hva det kostar i Abraham å si farvel for alt. Han er veldig dyktig med det, så ikke vet. Og aller helst har han haft rydstømme og vel fire, og kjivast, ja. Han skulle fære fra alt. Og skiltfølge seg. Han har tog som noen visse, lott kom inn, og papi hans har kommet nok, vi leser ut, og han døg i 17, og i karan der oppe. Så fære han sted. Hokste fære fra alt. Vi hokser kanskje om det som vi kallar tro på det, til vi da, men vi også ser det, til å bruke tro på det, mennesker fra fargen til et annet land, og lære seg av mal, og mettene noen her, er helt primitiv omstøvende, og har ikke arbeid, og nøyest til å få stål, og vi også det, at det er tog av dem affærer. Så også at du tar som noen særlig affærer. Men god, du kaller okken til akkurat det samme, her som det er. Her som vi sitter i skolebansjen, at de får fra tog hugsa. Hva det fyller med hugsa? Til alt det som er om meg, er tog hugsa at det er tog heimen, er Babel, er tog som får fra fjallmiljon, utvarp, sjønvarp, ødles tingene og bløven, alt det. Alt det som fyller høtt dere, som er øyne nekk vi at vet dere gynt og sint opp, og etter dere til å være nekka særlig i meg selv. Fra tog. Og det er ikke lagt. Det er så lettere bare å slippe seg fra ødlån, altså fysisk, og vekk fra det, og være munker. Det er det så god atle. God atle er vi skulle være middelfolket, og i landet, men ikke av folket. Fær til ur landetøyene, fra skiltfølgetøyene, og fra huset færstøyens til landet jeg skal vise der. Og så kommer dette fyrafyr. Så sier God Legg merke til at God legger unga treiter ui etter, og da vi tok så frelsen at God begynner nødt vi har til unga treiter ved frelsen. Vi leser veldig ofte det om treiter ved frelsen. Kan du være frelster hvis du ikke er utvalder? Hvis du er utvalder, så blir du nok frelster. Ja? Vi kjenner disse tankene. Ja? Kan du være frelster hvis du ikke er herren til herre og løyvetøyene? Ja, kan du det? Og vi tar øyne nekksår ting. Ja? Hvis du ikke lever et hamplede, kan du være frelster. Her var null ongar treiter som så, han spør fra færa fra ødla. Men det er så god sier vi han, jeg skal gjøre til størst folk. Jeg skal sikna til og gjøre navn til størst, og du skal være sikning. Jeg skal sikna til deg og sikna til. Og tanne til bannar, hun skal jeg banna. Og til skulle alle atter av hjørnet være sikna. Abraham, kan man si, han måtte offre færa fra falsyn, ja. Men hva fikk han i stedet? Altså, hvis du legger av vektskalen, så var det så god gavn vi har alt
Hit vi har ikke som møter. God sier, jeg gjør det alt. Og dette av livet, vi snakker om det her, og vi arbeider, folk trives ikke i sin arbeid. De trives, de gledes her det er så, de snakker ikke om det for å tutsi til 50 kroner morgen, men de er så glede for arbeid. De trives. Og Abraham fikk begge tingene. Begge han fikk en rikve av ødler fra Gud. Han skulle sikne ødlerne på. Og han skulle virkelig føle seg, han levde, altså han virkelig levde, han treffstod i sted. God til loven av vin. Legg mest til, jeg skal gjøre det størst folk. Stor familie. Jeg skal sikne til å gjøre navn tutstørst, og du skal være sikning. Og så at det ikke bare han fikk alt fra Gode, men alt det som han fikk fra Gode kunne flåte ut til ånden. Og så at det var en sånn mann, gavemiltene og djeva, og God gav bra møyra, og nu skal ikke misbruke det her som jeg sier nå. Jeg skal sikne til og sikne til. Men så ikke må jeg ta neka det. Han bannar, det her bannar, hun skal jeg banna. Og så stender det sørste setningen. Og i ter skulle alle atter av hjørnet være signere. Hva lærer vi av hese byrja? Vi patriarsken eller attar fedren. Byrjan var at God styrer ut av scenen, og han veler en mann som heter Abraham ut, og gjerne kan vi en mann. Endamålet, så ikke det sørste setningen. God sier nek, og begynner å hukse det jakten og spekulere på hva det var, som det har gjort av lyset det. Men det som det endamål, enden av ødelhes, det er alltid sagt, så er dette. Og i ter skulle alle atter av hjørnet være signere. Og legge mest til, kanskje komme, hvis vi tar tås og synder, så får vi kanskje diskutere sin utvelling. Det er så interessant evne. Men hva var det god? Hvor kom god fram av scenen og utvalgte, bokstavlig talt, jeg leser vi om, han utvalgte Abraham. Han utvalgte Isak. Han utvalgte Jakob fram om Esau og Isak fram om Ismael. Han utvalgte. Hvor gjør det godt det? Hvor gjør det godt det? Det var 8 som han hadde freie. Det var at han utvalgte skulle være ut til alle folk. Og ikke bare til Abraham. Ikke bare til jødene. Ikke at folk skal bytte gæren som sier, heter det vita. Men det var til alle folk. Og til det så god innskjer å frelse oss til, på en eneste øyn, han at ikke bare frelse oss til å bli større egoister. Men et første møte. Og Jesus bruker det så ofte. Til å tjene. Til å gjøre alt dette, så kan vi si at jeg er åndet til tjener. God utvalgte Abraham til å tjene, som han skulle sikne, så han kunne føre sikningene videre til enda gjerere. Og det var akkurat det som Jesus kom vi øyne for eie, fer ut i Atlanheim og kunne ikke kjenne Matteus 28. Fer ut i Atlanheim og kunne ikke evangeliet for ødlom mennesker. Og lærer for ham, døypet der, ødlom, evangeliet ødlom. At universalt evangeliet til ødlom. Ikke det som vi skulle innbadla tjokken sjål. Hva er vi nå? Ja, det kan syndra rett. Færa nye jakten, nå tar Abraham fer ur Kaldea, det som nevnte Janne, så kommer han til Karan, og han er her i utenriksåtten, og nåra for Syri, det her alene, nåra for Damaskus. Og her er han noe rar. Han er aller helst, i hevna togjarokning her, og det er imiskar, men nærmest er kanskje det, at han er kanskje 30 år gammel, da han fer ur Kaldea, aller helst 30 år gammel. Og så er han kanskje aller helst 15 år oppe i Karan, og her oppe i Karan er det så 15 årene, og så dør papi hans her, og så ser det ut som han får vujar ta. Og til han lærer han også snakke om det. Positivt eller negativt. Hei han avbyrd av papasunnen som var blitt gammel, og nødt til å boja til han døye, eller ble han hindret av papasunnen, av familiene, han skulle være ferdig før. Han spurte en gåstande åpne, jeg var ikke. Paulus skriver til Timotheus, at han som ikke omsorger for sin egen husfallssønnen er verre enn tryggvann. Så Abraham er omsorger for pappaen til han døye, så får han vujer. Onker tekta som at han skulle bare fære bøyna veien, det gode sagt færdeland. Ok, han stender oppe. Men så stender det i vers 4. Abraham førte av sted, som Herren har sagt via,
och Lot för vi honom och Lot fortsätter vi. Abraham 5 år tar han för ur Karan. Det vill säga han är väl syntur yngre tar han för ur i Kaldea. Så han för ur Karan 5 år gammal. Och I har en lilla tujar talvo ur Abraham. Han var 5 år gammal tar han för ur Karan. Han för så ner till Egyptalands. Och 100 år gammal var Isak fötter. 13 år var han till var Ismael fötter. Och cirka 15-20 år 18 år var Isak offrar eller skulle offras. Och 130 år gammal giftes Abraham vid Ketura. Och han dör 105 år gammal. Det är stort och lus. Ja, alltså nu har vi här ligger här. Vi har också skriva sin till några så gör. I attla är att bara täcka och till jag skriva det kört, alltså rätt skriva det sin dörr. Så antal få det där. Ettligt är täcka bara lägga in hemma sina jamar så att för inte bara. Så det är annat about oss. Point. Så för Abraham astea och han fer här så god ser vi han. Abraham tog Sara i konen sina och Lot brorson så och allt det och vi tar åtta som det hade sauna sig. Och folk ut och hade finche sig i Karan. Och de föras det och tog och löjna med Kanaslandet och kom till Kanasland. Och Abraham visste inte den i breven hur han skulle färra. Men God har löjt han för först i han fär. Och det heter väldigt gott att vita för att tryckvad. God säger inte vi till ta till ord trusar gammal så ska du få att tjäna mer full time. Det säger God. God löjer och inte agent. Och tider ung skulle giftas och finna märka. God veløyt. Hur så veløyt God och kom i sån ting kom. Till hur så vid liva God när. Liv är God när och läs ord hans så får en huxnar hatt i mitt liv. I mina kommande tjonafälla hur så ver han. Det är imon till som är livet som God och läs ord. Så allt. Och så löjer God i stig och nästa stig. Så löjt God Abraham. 8 stig och nästa stig, alla vänner. Abraham visste inte, men det var inte alltid god lödde han. Det var ofta Abraham tog rör i egna händer och så helt att nu gör det så. Utan han spyr i herren. Och här såg vi alla patriarkaner, eller attarfedraner, Abraham, Isak och Jakob, och ikke tala om David och Josef. Alla heser var ometaliga vanaliga tillfällen. Alla heser gjort och stora synder. Bei Abraham og Isak og Jakob. Når vi 6 siløve var øyla dominerande ta for jakt. Vanlig forretning var og metalige kjærlighet og nekna dem. Og nek så ting, altså daglige ting som vi kjenner det, skjer mest det hese personer. Så heita attarfedrane, heita det så god utvalgser. Altså valde god seg ikke Abraham troar for som bæg i muhammedaner og kristne sier at det var okkara Abraham. At hadde vite hvordan vanal tilfell var i Abraham, Isak og Jakob. Det var så vanal tilfell. Men god utvalgte ikke, sier profeten, Israel eller Abraham, tog det var noe særlig. God utvalgte til han her av atlan, han tok han ut. Og god utvalgte ikke be eller til, tog vi nekaverd. Absolutt nullverd. Men god kærløyde, god elskar, god nøyfotler, god ikke å vise nøye. Og hva vise nøye? Det er som bruk for nøye. Jeg sier til ikke ta imot sjuke, ta fruskos ta lakna, men sjuke. Så løs var øyne til Abraham, god utvalgte han, og ta først av sted, og ta komme seg til Kanasland. Og Kanaslandet, ta videre. Det var torra utvalgte land. Her skulle han komme. Han kommer norra lei her, inn i Kanasland, altså norrafra, og kommer sur etter, og han får sur, halvt sur jakten til landet Beersheba. Vi kjenner ofta fra Beersheba til Damaskus, eller norrhandavnere, norr til Dan, Beersheba og Dan, det var fra sur til norr og Israel. Han kom inn i Norrlandet, det var ofta godlest i Norrlandet og Israel, Damaskus og alle som bor inn her. Det var godlest folk, Dan og alt det der. Beersheba her var det bare Juda var her, og han atten som helt 100 år langere enn hinner atten her, for utlegg alt det der. Så han kommer til Beersheba, han kommer og alt det der nere. Men så leser vi om han
i vers 6. Men Herren åpenbarer seg for Abraham og sier, «Jeg kom til å gjøre vi dette land». Nå han her. Dette land. Og han får sånn å vite akkurat hva landet er. Og vi får vite at det er fra haven og til fra Egypternas å, eller herfra, og over til Einar, Efrat og Tigris. Det er veldig land han finner. Og Israel har bare lite landet det, i mån til. Og det er som snakker om hvor størst det landet er, og det er grensene, og til nek som skriver om det i Bibelen. Og så stendte jeg kom til å gjøre dette land. Og hva hendt så da Abraham stender her i landet, og til øyla godløst folk. Kananittar, amorittar, var umettelig godløst folk. Og god er atla øya deg, altså å legge det i øye. Og så vidar vi at Guds, eller folk som damers Bibelen og damers god, de bruker alt det til at God er brutal og god. Han knuser og dreper mennesker, bøtten og alt. Det kjenner seg sånn. Men hvor gjør det god enda av kananitt? Hvor utviller god Abraham som ikke reiper fram om henne? Og så det Guds avgoda dyrkan i Ur-Kaldi. Hvor utviller han og flyter han til Kanasland og teker hæs falskene og sletta de ut? Hvor gjør god det? Hvis god er ikke gjørst det, vet du hva så er? Så er mennesker gjort enda seg selv. Og det er det mennesker gjør. God stekker menneskene og legger en døm i det. Og for ofte Guds dømer som er rævlige alltid. Er faktisk en nøye ut i at han slettar heter folk ut, og han slettar seg ut selv. Så rævlig er vi mennesker. Vi aner ikke at vi letter oss selv. Vi gjør enda oss selv. Mennesker er rævlig skapt. Og til vi er stort, fra begynnelsen av øynene, som jeg sier, Satan. Han er veldig personer som er kommet seg Jesus, da han tåser om min gav hira, da sier han, men til øyne, som er kommet der, bare øya og drepa og forkomme. Da sier bare han Satan. Øya og drepa og forkomme. Men ta Abraham som stender her i landet, middeles godløs falskene, hva skal han si? Og det som er Thomas Vellis der, han opplever nek. Og nek kjenslebår. Han blir glad. Han blir inspireret. Hvor har du utvalgt meg? Hvordan vet jeg at det stender ikke om det som sier at han var? Han er bare eimjukt. Hvordan vet det? Det vet. Til det stender, vers 1, men Herren åpenbarer seg for Abraham og sier, «Jeg kommer til å gjøre dette land, ta røst til han her, Herren altar, honom som har åpenbaret seg for honom.» Så gjør det. Og hva er et altar? Og til atler av oss der atterfedrene, begge Abraham og Isak og Jakob. Da har du et altar. Og det er veldig viktig å ha et altar. Vi må ikke at vi skal gjøre et altar av nokslige, og det er veldig å ha mange altar, og høymeren og østvinne altar, og at det skal sånne ting, og jeg vet ikke hva nevnes ord, men sene kristne til okkur altar, det vet jeg ikke, men lukka mykje. Hva er et altar? Hva er et altar? Er det for spørsmål? Nei, det er bilen, ikke. Nei. Og et altar er her jeg kommer av samband med Gud. Og et altar er her ønsk. Jeg kommer ur og kaldea, og syndare som hes folk som er livmiddelen, men Gud til å gi meg nekka. Og jeg trygg for Gud, og det er imot meg, jeg bodger meg, jeg gjør et altar. Og her, at jeg må tilbe Gud. Og akkurat største altar, det er Golgata. Da jeg kom her, så opplever jeg at Kristus døde for meg. Han gav seg selv for meg. Hvor er med? Altså, er det en ikke verdt i morgen alene? Nei, han gjør det for meg. Og det er så personlig for meg, til mitt altar. Her kom jeg å minnes han. Her gledes i vår, han har gjort noe med dette. Men hva er vi nå? Ja, han har ikke gjort det for henne, det er bare trygg, va? Og kan han ikke kunne godt tro gode? Det gjør det bare ikke. Vi leser sånn om at syndamal torra skulle være fullt, da skulle Gud slette det ut. Det ser ut som at synden var så rævlig i kanan, disse folka som levde her, det viser søvann også, at det offret av baden og kvært er størt. Og det gjør det også det. Vi har borst i sånn, det er rævlig ting her. Det er rævlig det. Du aner det ikke. Og så jeg så ikke den badnagånd, det er ferdig noen kjenslebord følelse, jeg tok ferdig inn i måløyve, eller djeven også slapp av her. Altså, for jo viker gjør det nekst denne, eller 2 dager etter han er født, altså, ta man rører oss, så er det også holdt, altså. Og
Og ta syndamal var fullt. Ta slette goda ut. Brutalt gjør det enda det. Fullkomlig. Tenk at du er med Sodom og Gomorra. Vannflån. Og Petrus sier så inn i brevet at spottar og grønne og alt dette etter god tid. Hva er det vi lyften av koma? Hva er vi at det er snakk om det om? Han spyr så Petrus. Men han sier, God skal ikke komme og legge heimen øyne for at det er vatten, vannflå. Men han skal legge heimen ved eld. Det kommer det. Det er for kjøtt. God for kjøtt. Det er syndamalfullt. Mennesker er så ønd. Det er enda så selv. Hoksa der Vestrøymeren og Amerika, særlig Vestrøymeren. Vi mangler folk. Det blir mer og mer eldre, færre for yngre. Og vi er selv at vi grønner sier ja, til at vi gjør enda akkurat avkom. Det er ikke veldig snitt. Så heter om damer tar opp inn i større battaflotje. Skal jeg logikken i jobb? Jeg blir fullstendig altså. Jeg kjenner ikke det også, jeg klarer det slett ikke, men det altså. Men det er så einfalt. Da. Han kom til altar, og her ser han samband med god, altar. Og så sitter jeg mannen, det er fantastisk. Da. Kallar Urkaldia, og nu kanskje aller helst, han er 15 år at han har, eller han er sinnebarn, ja. Han er kanskje forsvar derfra, 20 år at han har derfra, stender han ved altar. Han er kommet til land, god til Giro. Det er fruktbare landet, så gjør det også. Og det er god til Giro, jeg kommer inn. Og fra hese punkt nå skal det være sikling til alle at han er gripen av god. Fantastisk med da? Nei. Hva hender så? Så stender det i vers 8. Så igjen fører han henne og fører til fjøtlen i Estanfyr i Betel. Vi kommer ofte inn at året som er Betel. Det er Bet, det er bare hus, el, goda, husgods. Og her var Abraham ofte husgods. Men så fører han fra husegods, og så gikk hitla. Han var fra altaren, og så gikk hitla. Her røste han kjalt sutt, og her var Betel, husgods, så han heier Betel, Estanfyr, eller Betel, og ei Estanfyr. Og han røste her herran altar, og akkallet navn herras. Det er fantastisk. Det er hatta punkt i livet. Her stender han husgods, Betel, og han stender her, og altare og akkallar herran, han har samband med herran. Det er det største løyvden tid til å ha samband med herran, alla togin. Og skulle bare stekka av nå. Det er trøtt av, ja. Skulle vi ta en liten pause? Ja, ta en liten pause.